Velkommen til Reformert tro og tanke, en politisk ukorrekt, men en bibelsk korrekt podcast. Dette er Jonas, og jeg ønsker å begynne med en ny serie som handler om dåp. Og det blir nok en del episoder. Det er ikke alltid godt å si hvor mange episoder det blir, men i hvert fall sikkert en 6-7 episoder, vil jeg tippe. Og jeg ønsker altså å begynne med hva er dåpen? Jeg kommer til å snakke om hvordan den skal bli døpt, hva Bibelen sier om dåp, kirkehistorien, pastorale og erfaringsmessige eksempler, så vel som spørsmål og svar til dåp. Så det kommer til å komme en god del ut fremover. Men i denne episoden her så vil jeg altså se på hva er dåpen. Og jeg ønsker bare å si noen ting om dåpen. Jeg vil si omtrent 13 ting om hva dåpen er. Det første er at dåpen er et sakrament som vi finner i det nye testamentet, som er ordinert av Jesus Kristus og inn i den synlige kirka. Dåpet er et tegn og et segl av nådens pakt. En blir innpodet i Jesus Kristus. Det er et løft om regenerering, tilgivelse for synder, og gi seg hen til Gud gjennom Jesus Kristus, og vandre inn i det nye livet, som et sakrament som vil fortsette til enden. Det er det første. Det andre som jeg kan si om dåp er at elementet som blir brukt til det utvendige sakramentet er vann, der den blir døpt inn i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn i kirka, som oftest av en person som er ordinert til å gjøre dette. Nummer 3. Vi tror at barn av troende foreldre skal inkluderes i pakten da, som presbyterianere. Nummer 4. En skal kun bli døpt en gang. En gyldige dåp er en dåp som blir gjort i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Nummer 5. Det er en stor synd å fornekte dåpen og ikke ta den på alvor. Men likevel er ikke nåden og frelsen koblet til dåpen på en sånn måte, som gjør at folk da ikke kan bli regenerert og frelst uten at de er døpt. Vi tror altså ikke at dåpshandlingen frelser, men at det er løfte om frelse da i dåpen. Nummer 6. Dåpen handler om å bli vasket ren ifra synd. I salme 51 så finner vi Davids bønn til Gud om omvendelse og hans offentlige synd med Bathsheba. David ber Gud om at han blir vasket ren ifra synd. 1. Korinterbrevet 6, vers 9-11 og Efeserbrevet 5, 25-26 snakker også om dette blir vasket ren ifra syndene våre. På samme måte som fysisk vann kan brukes til å vaske oss rene utvendig, så vasker Jesus blod oss rene fra synden. Det fysiske symbolet her, med dåpen, påpeker at det er en åndelig vask som tar sted. Nummer 7. Det er noe som blir da kalt åndsdåp. Og Jesus refererer til utgytelsen av den hellige ånd på pinsedagen i Apostlenes gjerninger 1.5. Dette koblet til den hellige ånds vann og dåp. Å motta den hellige ånd er essensen av kristen frelse. Og Paulus sier i Romerbrevet 8-9 at den som ikke har den hellige ånd i Kristus, han hører han ikke til. Og en kristen er en som har Guds ånd i seg, og det er Jesus Kristus som bor i oss gjennom den hellige ånd. Og Paulus sier i Kolosserbrevet 1-27 at Kristus bor i deg. Åndsdåp og frelse da er koblet sammen. Når vi mottar Guds ånd, så er våre synder vasket bort og renset fra all urettferdighet. Det betyr at vann og dåp og åndedåp er koblet, fordi vanndåp påpeker på åndedåp. Fordi åndedåp er gitt ved utgytelse og skvetting, så er det ikke feil å si at vanndåpen skal gis på samme måten, ettersom de da er knyttet sammen til hverandre. Det er altså gjennom da en fysisk vanndåp. Nummer 8. Der er enhet med Kristus. Koblingen mellom ånde og vanndåp gjør at han har en kobling der en får enhet med Kristus står gjennom dåpen. Når den hellige ånd bor i oss, så bor Kristus i oss. Han bor i den troende. Han er altså da blitt forent med Kristus. En har enhet med Kristus. Paulus sier i Romerbrevet 6, 3-5, eller vet dere ikke at vi alle som ble døpt i Kristus Jesus ble døpt til hans død? Vi ble altså begravet med ham ved dåpen til døden, for at like som Kristus ble reist opp fra de døde ved Faderens herlighet, skal også vandre inn i et nytt liv. For vi er blitt forenet med ham ved en død som er lik hans død. Så skal vi også bli det ved en oppstandelse som er lik hans oppstandelse.
Paulus beskriver åndedåpen som å bli begravd i Jesus Kristus og bli oppreist i han og i hans liv. Dette er årsaken da til at noen velger da å anvende vanndåpen med full neddukkelse. Det blir litt mer om det i den neste episoden. De tror at denne handlingen viser dette er best med å bli begravd i Kristus og hans død og gjenoppstå til et nytt liv. Det er åpenbart noe appellerende med den symbolismen, men uavhengig av hva en konkluderer, er det altså en enhet med Kristus. Og dette er åpenbart og sentralt uavhengig av hvordan en velger å bli døpt. Spørsmålet er da om både skvetting og vasking med vann og full neddukkelse, at begge disse delene kan symbolisere dette. Og det mener jeg at de kan, noe mer om det i neste episode. Nummer 9, der er enhet med andre troende. Den hellige ånd forener alle troende i Kristus. Paulus sier at når vi mottar dåpen i den hellige ånd, så er vi alle i en kropp, jøder, grekere, slaver og frie. 1. Korinterbrevet 12:13. Vi er blitt en del av Kristi kropp, vi er koblet til hans fingre, hender, armer, føtter og tær som en menneskelig kropp. Og fordi vi er koblet sammen med han, så er vi koblet sammen med hverandre. Vanndåp illustrerer dette også. Vi er døpt i fellesskap med Kristus og hverandre. Nummer 10. Dåpen er noe som Gud kommanderer oss å gjøre. I Matteus 28, vers 18-20, apostelgjerninger 2:38. Jesus og apostlene gir faktisk instrukser til alle som vender seg og tror på Kristus. I 1. Mosebok 17 så ser vi at alle barn skal omskjæres. I 1. Peter 3:21 så er det også en kobling mellom tro og dåp. Seil og tegnet som peker på frelsen skal gå sammen, og dette er noe vi derfor ikke bør utsette. Vi kan altså ha en god samvittighet om vi blir døpt, og ikke utsette det i 1. Peter 3:21. 11. Dåp er ikke nødvendig for frelse. Tyven på korset i Lukas 23 døde uten å ha blitt døpt, men han ble likevel med Jesus til paradis. Dåpen er viktig, men ikke nødvendig for å bli frelst. En bør likevel døpes for å ha en ren samvittighet for Gud. Og det er et løfte om frelse da, i dåpen. En må vise til en offentlig symbolsk handling at en har tatt imot frelsen fra Gud, og det skjer da gjennom dåpen, som er denne offentlige symbolske handlingen. Det er jo en lydighetshandling da for troende og for troendes barn på veggene da, av at barnet vil da bli oppdratt i troen. Nummer 12. En skal ikke døpes mer enn en gang, uavhengig av alder. Dåpen er et tegn, og et tegn er ment å representere noe. Destinasjonen for tegnet er ikke så viktig som dets nærvær. Når en ute kjører på en vei, så ser en et skilt gjerne, og så viser da der en skal gå. Og en trenger ikke et nytt skilt for å fortelle oss at vi har kommet der vi er. Det holder med det ene skiltet, når en etter en har kommet der en er. Vi trenger altså motta tegnet, så viser oss veien en gang, når vi er kommet der vi er. Apostlenes gjerning 8:9-24, så ser vi Simon Magikeren som responderer på forkynnelsen i Filippi, mens han betaler for åndens gave med penger. Og Peter responderer til Simon og påpeker at hjertet hans ikke er rett med Gud. Simon blir altså da døpt med en falsk bekjennelse, men Peter forteller oss ikke at Simon da må døpes opp igjen om han omvender seg. Apostlenes gjerninger 19 taler om åndsdåp og ikke vanndåp, så det er ikke et eksempel på gjendøpelse. Apostlene hadde også en annen autoritet, blant annet å tilgi synder. Dette er jo en autoritet som vi ikke har da i dag. Men den fikk de direkte av Jesus. Og mønsteret er jo da et apostolsk mønster. Men til tross for det så er ikke alt og måten ting ble gjort på helt presist likt. Apostlene for eksempel da, gikk jo rett skyggen av de helbreda folk. Og de hadde en autoritet og en kraft som jeg tror ikke er tilgjengelig for vanlige folk da. Med tanke på at de var med Jesus og fikk den kraften direkte av han. Det 13. poenget da, er at Guds løfte om frelse da, i dåpen. Det er et løfte der Gud lover å gi oss sikkerhet, håp og visshet om frelse da, i dåpen. I Peter sier Apostlenes gjerninger 2:38 at de må vende seg og la seg døpe i Herrens navn til syndenes tilgivelse, slik at de kan få den hellige ånds gave. Og dette løftet da, tilhører både deg selv og deres barn. Den utvendige handlingen her gir visshet om indre frelse.
der vi kan gå tilbake til dåpen og vite at Gud har gitt sterke løfter i dåpen, både til voksne og til barn. Vi blir tatt i Guds pakt i dåpen, tatt inn i Guds pakt i dåpen, og Gud har lovt oss frelsen at vi kan hvile i den. Og det er et fantastisk håp. Det er et utrolig håp å vite at vi kan leve i dette utrolige håpet som Gud har gitt oss. Så dåpen er viktig, og forhåpentligvis så har du fått en bedre forståelse av hva dåpen er, og hva vi mener dåpen er. Det var alt for i dag. Vi snakkes snart igjen.